Jeg jobber jo på hele senteret. Jeg bruker absolutt hele senteret. Om man velger å jobbe med bryst, for eksempel, bøye seg fram og jobbe med brystmuskler, nedre del og skulderledd, skulderside, eller om du vil jobbe med ryggmuskler i en trekkøvelse, som det her, for eksempel. Og det finnes utallige varianter. Det er bare fantasien som setter grensen for det. En personlig trener må kunne variere øvelsene sine, og Elisabeth har mange øvelser på lager. Hvis jeg skulle vise deg alt som er mulig, så kunne vi holdt på i dagsvis. Så det er ikke noe vits i. Så hvis man, som instruktør så må man lære seg det grunnleggende, og det er treningsfaget. Anatomi, fysiologi, biomekanikk, treningslære. Kan du det, så har du veldig, veldig store muligheter for å gjøre det godt som treningsveileder, instruktør i sal på spinning, og som personlig trener.